Jeg heter Bjarne Hansen, jeg er psykolog og jeg er spesialist innenfor klinisk psykologi. Det vil si at jeg er spesialist innenfor det å hjelpe mennesker som er rammet av en psykisk lidelse. I løpet av livet så rammes mellom 1 av 4 og 1 av 5 av en alvorlig angstlidelse, sånn at man da trenger behandling. I perioder så har tvangen tatt over livet mitt fullstendig. Det er så mye ritualer jeg har i forhold til det å gå på badet, altså gå på do, vaske meg, gå ut av badet og komme seg inn på soverommet og komme seg opp i senga og legge seg. Alt det er liksom, det er en liksom svær prosess da. Nå driver jeg og vasker selve såpeflaska, og så vasker jeg skjorten. Oi, nå mistet jeg den da. Nå må jeg vaske den. Hvis man har en angstlidelse, så vet de fleste at du trenger å jobbe med å konfronteres, tørre, våge å gå inn i de situasjonene du er redd for. Utfordringen er jo hvordan man skal gjøre det for å få mest effekt. Og da trenger man hjelp. Hvis du for eksempel er livredd for å ta på dørhåndtak, fordi at du er redd for smitte, bakterier, sykdom, død og sånt, så vil måten du gjør den oppgaven på være veldig preget ut akkurat det. Det å kunne klare å gjenkjenne alle disse små tingene som folk da gjør, ikke gjør, måten de håndterer tankene og følelsene kommer opp på, er helt avgjørende for å få et godt behandlingsresultat. Du, vi kjører på oppgaver. Så i stedet for å holde igjen på ulike måter, så gjør vi det motsatte. Vi går på, vi oppsøker, vi prøver å gjøre det verre på mange måter. For gjennom dette å gi signaler til hjernen om at dette er ikke så galt allikevel. Nei, nei, jeg har ikke det. Du, ubehaget, 0-100. Jeg har verdens beste jobb. Jeg opplever virkelig at jeg kan gjøre en forskjell for veldig mange mennesker som har det vanskelig. Og det er noe som gjør at jeg trives som psykolog. Noe av det som jeg kjennetegner dette yrket her, er at det er så mange muligheter og veier man kan gå. Man kan jobbe som meg innenfor det som går på klinikk og det å hjelpe folk som har problemer. Man kan også jobbe innenfor helt andre bransjer. Man kan jobbe innenfor reklame eller i forhold til organisasjon, ledelse og så videre. Alle disse tingene hvor det finnes, hvor mennesker på en måte er en sentral faktor, så vil psykologisk kunnskap og ferdigheter ha stor betydning. For min del er det en kjempefordel at jeg har en jobb og en jobbsituasjon som gjør at jeg ikke bare blir sittende altså på et kontor type 8-4. Se, hvis vi setter oss ned. Ja. Jeg har en jobb hvor jeg kommer meg ut, ut og treffer folk, jobber med folk i mange ulike settinger. Det gjør at det blir en variasjon i hverdagen som for meg i hvert fall passer veldig, veldig godt. Jeg trives veldig med det. Ok, gjør sånn. Føles det? Ubehagelig? Kjøp meg. Ekkelt. Ja. For å bli psykolog så må man gå en del på skole. Studiet tar 6 år i Norge. Det kan høres lenge ut, men samtidig er det faktisk en veldig god tid. Med spennende fag og stort sett et ganske tett og godt studentmiljø. Sånn at studentperioden, om man ønsker å bli psykolog, er opplevd for de aller, aller fleste som en veldig, veldig god tid. Yes! Velkommen! Velkommen alle sammen! Allerede i dag skal vi ut og så begynne å trene og komme i gang med et eller annet som gjør at vi kan få det litt, ja, litt skummelt. Ja! Yes! Jeg tror ikke det er en bestemt egenskap eller kun en bestemt type mennesker som kan bli gode psykologer. Jeg tror det er stor variasjon der og at veldig mange vil kunne bli det. Men det er helt klart en fordel om man er oppriktig interessert i hvordan mennesker fungerer i ulike sammenhenger og er opptatt av å prøve å legge til rette og ønske andre mennesker godt. Ah! Bra, altså! Det er kjempevelkommen å jobbe. Du er flink. Det er bra, det er du. Det gjør du bra. Jeg opplever helt ærlig at jeg har verdens beste yrke. Jeg kan gå på jobb, og i løpet av uken så treffer jeg en rekke mennesker hvor livet har gått helt i stå, av ulike grunner. Noen er kjempedeprimert, opplever at ikke de ikke orker noe, kommer seg ikke ut. Det er bare godt i stå. Andre er engstelige, andre har helt andre problemer. Men gjennom psykologisk kunnskap og ferdigheter og ved å på en måte da jobbe med disse personene, så er det så mange som kan virkelig oppleve å få et så mye bedre liv. Og det å kunne bidra til det, gjør at dette helt klart er verdens beste yrke.